Livet, folkens, det er ikke for pyser. Det er konflikter fra vi er små til vi er steingamle. Og denne serien skal handle om 8 av disse konfliktene. Det kan gå fryktelig galt hvis man som barn blir slått, mishandlet eller oversett. For det handler om evnen til å bygge tillit. Og dette programmet skal handle om mistillit og tillit. Jeg har egentlig følt meg veldig ofte utilpass på skolen. For jeg gikk for det meste alene. Jeg følte meg alltid veldig annerledes i forhold til alle andre. For jeg hadde visse problemer som da gjorde at jeg følte meg insecure. Tillit er noe vi alle må lære. Det gjelder både evnene til å stole på andre og tryggheten på seg selv. Men så kom det et tema opp i klassen som at du måtte se til folk som gikk alene. Og det pleide jeg å gjøre før, men plutselig så bare fortsatte det at jeg ikke orket å gå bort fordi jeg hadde mine egne problemer. Men i etterkant så skjønte jeg at det var en klem som hjalp. Trygghet er et biologisk behov. Altså det ligger i oss, som det gjør hos alle pattedyr. Det betyr at vi trenger at noen er der, både fysisk og mentalt, for å ta seg av oss. Og selvfølgelig mest avgjørende i de aller første årene. 16 år gamle Thea har tenkt mye på trygghet og utrygghet. For henne har musikken blitt viktig for balansen. Det har egentlig startet siden jeg var liten, for jeg pleide alltid å se på nyttårskonserten med min mor. Og så ser jeg alltid den tverrfløyta som er der. Og jeg vet ikke hva som skjedde, men plutselig sier jeg bare når jeg ser på skjermen at når den tverrfløyta kom opp, sånn skal jeg spille når jeg blir 10 år. Og jeg bestemte meg for det. Og jeg har en ganske musikalsk familie, så musikk har alltid vært en del av meg, og det har roet meg ned ganske ofte. Jeg er psykiater, som betyr at jeg bruker mye tid på å sitte i to stoler og snakke med mennesker. Jeg hadde ikke hatt et sånt yrke hvis jeg ikke hadde trodd at man kunne reparere tidlige mangler, tidligere skader. Og at folk har fått for mye av noe dårlig eller fått for lite av noe bra. Vi får nye erfaringer hele tiden, og det å endre seg og få en tryggere helse handler veldig mye om å lære. Vi lærer av nye erfaringer. Folk er stort sett positive til oss, og så tør vi etter hvert å ta det inn. I have this suitcase loaded with masks, one for each day and one for each task. Now I leave it behind. The face that you see is really mine. Jeg vil si at jeg hadde ganske mange forskjellige måter på å uttrykke meg på, eller være annerledes i forskjellige sammenhenger. Som at jeg nesten var en falsk person. Som at jeg hadde veldig mange masker til hver situasjon. Would you like to get to know the real me? Det var en gruppe samtale situasjon, hvor jeg spurte til bare et spørsmål, stilte et spørsmål til Thea. Hvem er Thea? Da fikk jeg en blikk, da det var veldig stille. Og etter en kort stund kom svaret egentlig at, ja, godt spørsmål, hvem er Thea? Thea har mange masker. Musikkterapi er å bruke musikk til å gi mennesker nye handlemuligheter. Det er en kreativ prosess. Da selvfølgelig kommer emosjoner frem. Mens musikken er blitt viktig for Thea, har andre funnet helt forskjellige måter å lære trygghet og tillit på. Noen reiser på kickoff. Det er sommerleirer for ungdom med interesse for psykisk helse. Det leiren her går ut på er å
møte folk som okay, de har kanskje ikke opplevd det samme. Kanskje noe lignende. Kanskje ikke i det hele tatt. Men de har jo hatt de samme følelsene. Anne-Mai, vil du fortelle litt dine følelser første gang du meldte deg på en kickoff-leir? Første gang jeg skulle på leir, da skulle egentlig broren min øve med, sånn at da var det helt greit. Men så fant broren min ut at han skulle finne på noe med en kompis i stedet, så da var jeg helt alene. Okay. Så jeg hadde ikke lyst til å gå i det hele tatt. Jeg ble tvungen, og hele bilturen opp så grein jeg. Mm. Og jeg måtte bli fulgt inn, og hun fikk ikke lov til å gå før jeg selv var greit. Ja. Første året jeg snakket nesten aldri, ikke noe i det hele tatt. Nå står jeg foran folk uten problemer og sier akkurat det jeg er komfortabel med. Så da, når du grein, hvordan følelser var det du kjente da? Jeg var livredd. Livredd, ja. Mm. Jeg var så redd at jeg var redd for at alt skulle gå galt, som skikkelig katastrofetanker. Mm. Hvor kjente du på en måte i kroppen din når du var livredd? Jeg kaldsvettet, jeg skalv, jeg visste ikke helt hva jeg skulle gjøre av meg. Altså, fellessamlingene er jo veldig viktige, og så er det gruppesamlingene etter fellessamlingene, og det er jo det som er hele hovedet og pulsåret. På en sånn her der i hvert fall, så er det liksom sånn, alle er så forskjellige at jeg tenker i hvert fall at det må i hvert fall noen som liker meg. Uansett. Ja. Det må i hvert fall noen som kommer overens med meg. Alle har jo en psykisk helse da, på like linje som at alle har en fysisk helse da. Og si meg da, jeg har jo en dårlig psykisk helse, og jeg har jo i tillegg en dårlig fysisk helse. Så har jeg en dårlig dag, så går det ekstra ut, liksom med hovedet så går det ekstra ut over det med kroppen. Og motsatt. Alle har en psykisk helse. Vi kan ikke kløve mennesket i kropp og sinn. Vi er alltid både kropp og sinn, men av og til så kjennes det mest som sinn. Andre ganger kjennes det mest som kropp. Men psykisk helse er kanskje noe vi blir mest opptatt av når vi ikke har den, når det er psykisk uhelse. Jeg fant ut at jeg hadde en dårlig psykisk helse når jeg havnet i rullestol på grunn av ryggen. Da sluttet hodet mitt å fungere. Da så det ordentlig ut. Og da, det var da jeg så at alle hadde en psykisk helse, for jeg trodde jeg var frisk. Men jeg var jo selvfølgelig ikke det da. Det har skjedd en enorm revolusjon innenfor psykologien. Fordi psykologi er ikke bare det som handler om følelser og relasjoner og sånn. Det handler også om elektriske spenninger og nevroner og hormoner og slike ting. Vi skal møte evolusjonsbiolog Bjørn Grinde. Han har forsket på menneskehjernen fra steinalderen og frem til i dag. I steinalderen så var vi ganske avhengige av å være sammen med andre og bli utvist av stammen da, var antagelig nok så farlig for individet. Hvis vi ikke får innpass i vennegjengen, så føler vi oss avvist. Hvis ikke vi tror andre ikke vil oss vel, så mister vi tilliten til dem, vi føler mistillit. Så det har en bakside av medaljen, det at vi er så sterkt sosiale. Og så selv om da vårt sosiale liv er kilde til mye godt, så er det også kilde til mye av den frustrasjonen som vi ser i samfunnet. Menneskehjernen er utviklet gjennom millioner av år. I dag vet vi at samspillet med andre er avgjørende for utvikling til hver enkelt av oss. Marianne Flack er nevropsykolog. Hun mener at hjernen må trenes, akkurat som andre deler av kroppen må trenes. Treffe andre hjerner, og det er veldig lurt. Og da er selvfølgelig ikke bare hjernen deres, men hele kroppen. Men nettopp de der interaksjonen mellom hjerner, for de som er så interessant med både barnealder, og ungdomsalder igjen er at den hjernen utvikler seg i kontakt med omgivelsene, i de folkene den treffer, i de erfaringene den møter. Så det er ikke tilfeldig helt hjernen utvikler seg, ikke et vakuum, men det alltid er et samarbeid med andre mennesker.
Jeg går jo i kor, og da er jeg blant andre folk som jeg ikke kjenner så veldig godt. Og jeg føler liksom at vi har noe samme interesse som gjør det at jeg kan føle meg tilfreds med dem. Og da har vi også noe til felles. Vi har alltid den ene kjerna som funker. Livskunst, det er balansekunst. Og grunnlaget for balansekunst er jo tillit. Og har man tillit, så kan man balansere. Tillit skapes tidlig i livet. Veldig tidlig. Går det an å ha for mye tillit? Tja, det går an å være så tillitsfull at man er naiv, og kan risikere å bli overkjørt av andre. Sunn skepsis, derimot, det er jo sikkert bra. Og det trenger vi alle, men for mye skepsis opp mot mistro og mistillit, det er jo ikke bra. For da legger man grunnlaget for et svært komplisert liv. Det har jo også litt med å være trygg på seg selv når det kommer til forskjellige situasjoner. Men det har også noe med andre folk i, som for eksempel hvis du er på skolen, slik at du tør å få deg noen venner, og når du har oppnådd vennskap, så har du en trygghet der. Nå har jeg veldig mange venner, så det synes jeg er veldig bra. Et evig spørsmål om hvor mye betydning barndommen har for vår psykiske helse. Og jeg tror vi både skal si at ja, selvfølgelig har det betydning. Vi må ikke overdrive, man er ikke dømt fordi om man har hatt en litt skjev start. Det er mye som kan repareres, og det er veldig viktig å være opptatt av at mye kan repareres.